Når vi blir 18 år gamle, så har vi gleden av å gjøre én ting. Vi har gleden av å bruke vår stemmerett. Det betyr at vi er med å bestemme hvem som skal styre landet vårt, hvem som skal styre kommunene våre, og hvem som skal styre i bydelene våre. Vi lever med andre ord i et demokrati, hvor vår stemme blir hørt. Hver eneste stemme teller, og vi er nødt til å benytte oss av den muligheten. For hvis ikke vi gjør det, så er vi rett og slett uhørt. Det betyr at ingen kommer til å høre på vår stemme. Som norsk-somalere så er det viktig at vi får vår stemme hørt. For når vi lever her, med eldre søsken, yngre søsken, mor og far, så må vi ta beslutninger om hva som er best for samfunnet. Og på den beste mulige måten å gjøre det, er gjennom stemmeretten.